Ja, velkommen. Jeg skal først og fremst dra gjennom noen slider for å presentere litt historikk på Dotsen, som vi kaller den. Den åpner nå 5 arkivkjerner, og så skal jeg gi en demo på et prosjekt vi har jobbet med siste året. Mitt navn er Christian Lundvang, jeg er da produktsjef i NXE. Og vi har lansert den åpne kjerna under navnet Documaster. Gi litt bakgrunn for DOTS. Det ble startet som et studentprosjekt på en student med høyskolen i Oslo Akershus. Og studentprosjektet gikk egentlig ut på datakvalitet i norske arkiv og norske arkivsystem. Studenten fikk aldri noe uttrekk fra eksisterende arkivsystem i Norge, og på bakgrunn av det så var han da avhengig av å ha en kjerne og faktisk gjøre datakvalitet på. Så da endte det med at han skrev den kjernen selv og lanserte det som under åpen kildekode. NXE har da, vi var tidlig i møte med Oslo Akershus rundt denne kjerna. Vi har hatt som mål å bygge denne kjerna her i sikkert 5 år. Nå er vi endelig der. Vi har jobbet med denne løsningen her i 2 år. Første prosjektet vår på den kjerna, det gjaldt en digitaliseringsløsning for papirarkiv. Dotsen har full fokus på NOAK 5-standarden. Det vil si vi følger den til punkt og prikke, og vi har ingen legacy tilbake til NOAK 4. Så vi har på en måte kunnet begynt fra scratch. Og fokuset i standarden er selvfølgelig arkivdanninger, men også bevaringer, altså langtidsbevaringer. Det er en grunn til at man har et arkiv, og det er for at man skal kunne slå opp i arkivet og ta vare på historien. Det skal også fungere som en NOAK 5-kjerne for et hvilket som helst fagsystem, men også et saksbehandlingssystem. I Norge i dag så kaller man ofte et saksbehandlingssystem for et sakarkivsystem. Vår tanke rundt dette er at vi skal rive løs saksbehandlingen fra arkivet, slik at du har den daglige saksbehandlingen mot det vi kaller en daglig kjerne. Og så når det er ferdig, når saken er ferdig behandlet, da skal det ned i en arkivkjerne. Vi har også fått godkjenning fra Riksarkivet. Jeg skal komme inn litt mer på det senere. Litt om bruksområder. Som nevnte, NOAK 5-kjerne for et fagsystem og et saksbehandlingssystem. Men vel så viktig, tar Oslo kommune som et eksempel, har over 600 fagsystem i kommunen. Og et fåtall av de er laget for bevaring, altså for langtidsbevaring av dataene. Så kjerna kan også brukes til uttrekk av disse gamle fagsystemene for å tilgjengeliggjøre dataene. Når du avleverer et gammelt fagsystem, så leverer du det til ditt lokale depot. Og da er det per definisjon ikke tilgjengelig. Du har ikke mulighet til å søke i dataene, for du gjør ikke uttrekket, og du har ingen plass å putte uttrekket. Så derfor tilgjengeliggjøring av data også. I tillegg så er det digitalisering av papirarkiv. Det snakkes jo om digitalisering daglig. Og grunnen til at man digitaliserer papirarkiv er selvfølgelig tilgjengelighet. Du kan tenke deg selv og når du gjør en forespørsel inn mot en kommune som ikke har digitalisert byggesaksarkivet sitt, for eksempel, så må den personen sende en forespørsel til arkivet, så må gå fysisk ned i arkivet for å hente ut byggesaksmappa. Og det er en god gammeldags mappe. Og den skal da skannes og digitaliseres og sendes på e-post, eller så tar man faktisk kopi og sender det per post. Det skjer den dag i dag. Så med å digitalisere et papirarkiv så vil det selvfølgelig være enklere tilgjengelighet, forenklet saksbehandling for saksbehandlerne, frigjøring av plass, altså man får avlevert papirarkiver,
også mindre slitage på papirarkivet. Du kan tenke deg, hvis du legger en byggesak på en skanner, på en mater, så vil den skanne gjennom alle papirer, og for hver gang du gjør det, så vil papirer slites. Og hvis man får krøll, som man ofte får, så stryker man fint over, og så legger man tilbake byggesaksmappa. Og selvfølgelig langtidsbevaringen. Litt status på Documaster Dots. Jeg kan ta kort hva Dots står for, da. Jeg skylder jo deg det. Det er... Vi bruker jo terminologien Connecting the Dots, men det er ikke det vi... Det er ikke derfor vi har valgt navnet Dots. Det er rett og slett forfatteren av den opprinnelige kjerna. Det er Dimitar Osunov og Thomas Sødring. Så det er initialene til deg. Vi fikk midlertidig godkjenning 16. januar 2014, så det er ganske nylig. Men vi har vært i en søknadsprosess med Riksarkivet siden juni i fjor. Så det er en lang prosess å få godkjent disse kjerner. Vi holder på med dokumentasjon, så vi ønsker å slippe kjerner som åpen kildekode under Apache 2.0-lisensen. Og først når dokumentasjonen er ferdig, men det nærmer vi oss. Og per nå så er dette her arkivkjerne, eller såkalt depotkjerne. Og neste steg er vi jobber med full godkjenning. Det er ett system i Norge som har full godkjenning, det er Visma. Og resten har bare midlertidig godkjenning. I reglementet, eller føringene fra Riksarkivet, sier at du skal ha en endelig godkjenning minimum 12 måneder etter du har fått den midlertidige godkjenningen. Men det er ikke praksisen, for å si sånn. Men vi ønsker å ha full godkjenning for å... Ja. Jeg kan fortelle litt om forskjellen mellom midlertidig og full godkjenning. Midlertidig, da kan du levere inn et testuttrekk til Riksarkivet. Da trenger ikke du ha reelle produksjonsdata i kjerna. Så de dataene kan du faktisk produsere selv. Når det gjelder full godkjenning, da må du ha reelle data og minimum 6 måneder med produksjonsdata i seg. Der står også daglig kjerne. Tankegangen vår rundt dette, jeg har også noe skisse, det er at man skal kunne bruke Dotsen også som en daglig kjerne, så dag til dag arkivdanninger. Når du får en ny sak inn, så skal du opprette en sak, generere en journalpost og så videre. Alt det skal kunne foregå i daglig kjerne. Når du er ferdig behandlet saken, da overføres den til arkivkjerne. Og vi ser også for oss løpende avlevering til depot. Jeg skal vise dere også et uttrekk etterpå for å vise dere en avlevering. Litt om dagens situasjon i offentlig sektor. Her har vi et fagsystem nummer 1, som har sin lokale database. Et fagsystem kan være en briljant IT-person på kommunen som har jobbet der fra kanskje 92 og laget et knakende godt system for behandling av byggesaker, for eksempel. Og ja, disse fagsystemene har da blitt brukt mer og mer, og ja, det er sjeldent laget med tanke på avlevering. Jeg har et dårlig eksempel med byggesaker, for det er kanskje det feltet som er mest utbygd i Norge, kan man si. Men du har mange sånne fagsystem, og alle de har hver sin database. Noen er NOARK 3 godkjent, eller noen har en annen form for NOARK-modell under seg, og noen er også NOARK 5 godkjente av disse fagsystemene. Men det er på langt nær alle. Eller et fåtal, kan man si. Med å plugge dotsen under et eksisterende fagsystem, så vil det fagsystemet kunne søke godkjenning fra Riksarkivet som et fullverdig fagsystem med NOARK 5 godkjenning hos Riksarkivet. Men i dagens situasjon så har du også den store bastionen, SAK-arkiv. Det er der, og de har et krav på seg at de må ha NOARK 4, så er den gamle standarden, men nå har de fleste fått midlertidig godkjenning på NOARK 5.
Disse her lever separate liv. Og når det kommer til arkivverdig materiale, ja, så er det noen fagsystem som avleverer til sakarkivsystemet, men på langt nær alle. Når det kommer til uttrekk, da, så ja, uttrekket skal jo skal egentlig levere hvert 25 år. Ja, hvert 25 år. Kan du lære litt om hva NOAK-standarden innebærer og innholdet av struktur og informasjon? Ja, jeg skal vise et eksempel på det litt senere. Okay? Jeg skal vise dere et reelt uttrekk, så dere får se hva NOAK 5 går ut på. Men vi skal gjøre dette uttrekket, og uttrekket skal jo egentlig leveres til ICA, altså interkommunale arkiver. Der er 19 interkommunale arkiver i Norge. Og så har du også KDRS, som er de interkommunale arkiver sitt depot igjen. Så der er to depot. Og her skal du da levere uttrekket dine for langtidsbevaring. Men det er veldig få uttrekk som er levert i dag til Riksarkivet. Hvorfor, det kan man spørre seg. Jeg skulle kanskje fjerne etter spørsmålstegnet, for dette blir morgendagens situasjon. Der har du fagsystem 1, fagsystem 2, fagsystem 3 og fagsystem 4 og så videre. Og her har du også kalt sakarkivsystemet for fagsystem, for det er egentlig også et fagsystem. Så jobber jeg med ned mot dagligkjerna, som NOAK 5 godkjent. Og når sakene er ferdige, så kan man avlevere til arkivkjerna for langtidsbevaring. Og derifra kan du selv, fra uttrekksgrensesnittet, avlevere til depotet ditt. Så det vil på en måte ligge en kopi hos kommunen, en hos ICA og en hos KDRS. Så det er slags en backup, kan du si. Og da vil innsynsløsningene bli mye enklere, for da kan publikum spørre inn mot ei kjerne, hvis det er for ei kommune. Litt av tankegangen her også er det du kaller NOAK 5 felleskjerne, der du tar for arkivdanninger på venstre sida, og så har du arkivbevaringer på høyre sida. Fagsystem 1 og 2 og sakarkiv, lagret inn i en felles kjerne, for så å avlevere for langtidsbevaring og en såkalt AIP-pakke til ICA depotet. Litt om arkitekturen, ganske kort. Her borte har du da våre system for digitalisering og saksbehandling. Så har du andre system som kan avlevere digitale data. Vi har en egen dokumentasje, skytjeneste for fulltekstsøk, smart navigasjon. Og så har vi forskjellige prosesser. Dette her er prosesseringssky, står det. Det var litt dårlig oppløsning, men og der foretar vi OCR, dokumentprosessering. Noe som vi ikke har kommet så veldig langt på, men som vi undersøker, Natural Language Processing. Også bildeprosessering. Jeg skal vise dere dette her etterpå i demoen min. Også er det også en lagringssky. Så for de kommuner som ønsker det, kan vi håndtere absolutt hele arkivskyen til kommunene. Det er stor grad av open source-komponenter i kjernen vår. Vi bruker Hibernate Search og Lucene til å indeksere metadata, så vel som relasjoner mellom objekter for å sikre raskere tilgang. Endringsloggen er basert på Hibernate Inverse, og kan således brukes uavhengig av kjernen. Det samme med metadata-modellen kan også brukes uavhengig av kjernen. Vi har også kjørt en god del stresstesting, og vi har testet HDFS i forhold til distribuert lagring av filer. Og stresstestene våre viser at vi kan opprette 267 000 saker i timen. Og da er det
hver sak inneholder da 4 eller 5 dokument per sak. Jeg tror ikke det mange i offentlig sektor som kommer opp i det nummer. Kanskje samlet, men ja. Her litt av metodene som blir benyttet. Vi har altså, av mangelen på et godkjent Noak 5 webservice-grensesnitt, så har vi på en måte laget et litt mer generisk API for oss selv nå. Som også kommer sammen med kjerna. Men vi sitter også i den Noak 5 webservice-gruppa, som initiert av KS og Riksarkivet, for å bestemme den nye standarden på Noak 5 webservices. Og vi hadde første møte i dag faktisk, så ja, vi blir enige der. Men inntil videre så bruker vi den generiske API-et her for oppslag, men også for å oppdatere objekt. Vi ser create object, update object, commit transaction, begin transaction og så videre. Så all kommunikasjon med kjerna og alt som skjer med et dokument vil da bli logget i kjerna. Skal vi ta litt om Docomaster.dots i praksis? Eh 100% webbasert scanningløsning, Docomaster byggesak. Der lagrer vi dataen i ønska Noak 5 struktur. Der er forskjellige arkivstrukturer man kan ha i et i Noak 5. Der er vel en 6-7 forskjellige arkivstrukturer avhengig av hvor du ser på det. Og skal jeg vise meg modellen, hvordan har dere lyst til det? Jeg må bare fyre opp en annen. Skal se om vi klarer å få inn. Her i hvert fall 5 arkivstrukturer. Dette her er det mest vanlige i et tradisjonelt sakarkivsystem i dag. Begynner du med arkiv, arkivdel, klassifikasjonssystem, klasse, registrering, dokumentbeskrivelse, dokumentobjekt og elektronisk dokument. Vi har brukt den modellen her i det digitaliseringsprosjektet. Grunnen til det er at vi trenger ikke et klassifikasjonssystem, og vi trenger ikke klasse for å kunne registrere historiske data. Eksempel på et arkiv kan være en kommune. Eksempel på en arkivdel kan være byggesak eller barnevernssak. Og en arkivdel har en fra- og til-dato, altså en gyldighetsdato. Så du kan på en måte avlevere arkivet og avslutte en arkivdel og starte på en ny en. Du kan si for Ålesund kommune kunne vært arkiv og byggesak 2007 til 2013. Og så har du en ny arkivdel som heter byggesak for 2013 og fremover. Mappe i en byggesak, det kan for eksempel være gårds- og bruksnummer. En registrering kan det være enten en eiendom eller en bygning og så videre. Jeg skal vise dette her i praksis etterpå, på et uttrekk. Så disse her delene her vil dere kjenne igjen etterpå. Arkiv, arkivdel, mappe, registrering, dokumentbeskrivelse, dokumentobjekt og elektronisk dokument. Det er ikke alle arkivstrukturerne som trenger et elektronisk dokument her. Ja. Hvorfor trenger dere ikke klassifiseringssystem og klasse? Vi trenger ikke det i det historiske arkivet. Vi trenger ikke det. Har du noen grunn? Historisk arkivet baserer seg ikke på at det har vært et klassifiseringssystem, men det har lenge utløsning. Det er endebasert, for det er vant til å knytte alle de forskjellige endene og tilstånd ikke noe først i kringen på maten. Det er fortsatt ikke søkt meg.
Men K-koder for eksempel fra KS er jo et eksempel på et klassifikasjonssystem. Som du bruker i et tradisjonelt sakarkivsystem. Ja. Ja, vi lagrer dataen vi ønsker noe av fem strukturer, så selve strukturen, arkivstrukturen, kan du definere selv i kjerna. Det kommer med avansert søksfunksjonalitet, fordi vi bruker jo Solr, som er en, jeg vil kalle det en de facto standard, kanskje. Til og med andre sakarkivsystemer har begynt å ta i bruk Solr. Og det er selvfølgelig skalerbart, og det er et eget uttrekksgrensesnitt som man skal presentere etterpå. Overordnet arkitektur på DocuMaster byggesak da. Du har DocuMaster GUI, det er der man produserer dataene før man printer ut en QR-kode, for så å starte skanningen. Vi har også laget en innsynsmodul som støtter geointegrasjonsstandarden. Som er, ja, det er det som er webservicegrensen til NOARK 5 nå. Geointegrasjonsstandarden er bare et rart navn på det, men det er faktisk det som er webservicegrensen til NOARK 5. I tillegg så har vi vårt eget API, det som vi viste dere litt fra i sted. Og så har vi en egen uttrekksmodul. DocuMaster Søk har vi utvidet. Det er basert på Solr, og DocuMaster Document Management, det er rett og slett i forhold til prosessering av dokument. Når vi får inn en scan, så begynner vi først og fremst med å skape JPEG-bilder av hver enkelt side. I tillegg så vi tar en liten versjon og en stor versjon, rett og slett for å presentere filer i nettleseren. Grunnen til at vi gjør det er fordi at kommunen skal kunne kategorisere en byggesak i webgrensesnittet. Kategorisering, det vil si at du legger på, hvis det er en delegasjonssak, så skal det ha kategorien vedtak og delegasjonssak. Hvis det er en faktura, så skal det ha kategorien faktura. Det er rett og slett for at saksbehandleren skal kunne gi deg den informasjonen du trenger. Hvis du gjør en innsynsforspørsel på eiendommen din, så er det ikke sikkert du er interessert i fakturaen fra 1973. Det kan hende du bare er interessert i kart da. De fleste er interessert i kart og søknadsbrevet. Du kan også ha ekstra interesse av å lese om gamle naboklager, og sikkert mye interessant der. Og så har du NOARK 5-kjerner her, og så har vi utvidet NOARK 5-kjerner med det som kalles bygningsspesifikke metadata. Det er typiske metadata som ikke hører inn i NOARK 5-modellen, men som kreves for en byggesak, som for eksempel gårds- og bruksnummer, og bygningsnummer, og adresse, og så videre. I bunnen så har vi databasen. Vi har brukt både PostgreSQL og MySQL. Har også gjort noen tester på NoSQL og MongoDB, bare for moro. Rett og slett for å se hvor mye data vi kunne putte inn. Her er skanningsflyten, skal gå litt gjennom den kjapt. Der var det mye sammen. Da har du, første steget her er forhåndsregistreringen. Da sitter personer som sitter med byggesaken ved siden av seg, har vært og hentet mapper fra arkivet, og er klart å begynne å digitalisere. Det første jeg leser ut av byggesaken er gårds- og bruksnummer. Det er liksom det som er identifikatoren på eiendommen. Basert på det gårds- og bruksnummer, så gjør vi et oppslag mot matrikkelen, som er, ja, det er standarden for, det er der alle data rundt alle eiendommer i Norge ligger. Og der får vi på en måte verifisert dataene, og vi får også hentet ut riktig adresse. Og dermed så kutter vi feilkilden også, for du slipper manuell inntastning. For tilbake så registrerer du saken, og så ender steg 1 med at du printer ut en QR-kode.
Og QR-koden legger du tilbake på byggesaken, og så er du ferdig med den. Så begynner du på neste. Forhåndsregistrerer 2-3 felt, henter resten fra matrikkelen og fortsetter på neste. Og sånn går forhåndsregistreringen. Du er ikke nødt til å skanne direkte. Skanningen kan måtte skje etterpå. Her er selve skanningen. Da har du skann-ID-en som første del på byggesaken. Putter det på skanneren, og dette lagres til en mappe. Dere må plukke det da opp. Henter det ut i et webgrensesnitt. Og lagrer det da ned i kjerna. Og kjøres da PDF-a og OCR-uttrekk av byggesaken. Dette her puttes da inn i Sora, slik at det blir søkbart med en gang. Her er også funksjonalitet for å screene dokument, altså unnta offentligheten, hvis det er for eksempel legeattester i forbindelse med utbygging av en heis, for eksempel, i et hus, så kan man unnta det saksdokumentet fra offentligheten, og dermed er det skjermet kun tilgjengelig for enkelte saksbehandlere. Utenfor det her så lages det da ned i DOTS, og deretter kan du gjøre uttrekk enten til et depot, eller du kan bruke grensesnittet til å lage kul funksjonalitet rundt byggesakarkivet. Hvis kommunen gir det lov til det da. Den korte varianten, den er så å si helmanuell. Der du må registrere et knippe med metadata først, legge den på skanneren, så kjører vi automatisk kategorisering, bruker Porsche Ticker for det. Metadatauttrekket gjøres via Porsche Ticker, så er det en validering som da igjen lager det til DOTS. Så det er forskjellige muligheter. Her er litt av grensesnittet, jeg skal vise dere straks mer i praksis. Så har du dokumenter søket. Her har du facet search, jeg vet ikke hva vi kaller det på norsk, facet søk. Og søket henter da metadataen for DOTS og indekserer både dokumenter i fulltekst, så vel som metadataene. Vi indekserer metadataene separat for dokumenter, slik at når du oppdaterer metadataene, så trenger vi bare å indeksere metadataene, ikke alle dokument på nytt. Så er vi klar for litt demo. Er det noen spørsmål så langt? Nei, da kjører vi på. På toppen av DOTS så har vi laget et eget grensesnitt for digitalisering av papirarkivet. Og det er det som dere ser her. Først må jeg gjøre det å logge inn. Nå har jeg logget inn som administrator, så da vil jeg få tilgang til alt av dokumenter. Kundene som vi har utviklet dette her sammen med, de har valgt at vi skal komme til søkebildet som første bilde, for det er jo først og fremst et verktøy for saksbehandlerne. Slik at man skal komme fort fram til saken. Når en kommune får en innsynsforespørsel på en byggesak, så kan man rett og slett bare gå og skrive gårds- og bruksnummer her. Du kan begynne med et ettall, og da får du forslag på hva vi får treff på. Etter hvert som du fortsetter her, så vil den lista krympe. Så er det Bernhard Goetz gate 18A, Altan. Trykker søk der. Trykker ser her, men da er det forskjellige sakstyper her borte. Byggesak er en type, og så har du byggtyper da. 122, tomannsbolig, horisontaldelt. Disse metadataene her kommer også fra matrikkelen, så folk som jobber i kommunene kjenner godt til byggtyp 122. Dette her søket her ga 5 treff. Her er byggesaken. Og så kan du også gå direkte på dokumentsøk hvis du vil det. Men du har også mulighet til å se her. Her er det ett registrert dokument, men det er også mange saker som ikke har registrert dokument enda.
Det kan være fordi jeg venter på å få inn skanninger fra systemet. Så trykker på vis dokumenter, så har du da mulighet til å laste ned dokumentet. Så har du et stort dokument. Ja, og sånn ser det ut. Er det masse dokumenter? Jeg skal ikke gå inn på den der for mye. Du kan også klikke direkte på saken for å få hele visningen av saken. Her har du med metadata-oppsett, sakstittel, tiltakstype, eventuelt vedtaksnummer hvis det ligger i byggesaken. Sakstype er selvfølgelig byggesak, og så kan du legge inn saksansvarlig og så videre. Du har også mulighet til å registrere eiendommer, bygninger og adresse. Her har du merknader som saksbehandlerne kan legge inn. Merknad og saksbehandler fra leder og arkivansvarlig. Så har du også selve registreringene. Dette her er det som er faktisk registrert i arkivkjernen. Lenger nede så har du såkalt midlertidig file. Det er rett og slett file som er kommet inn fra skanneren, men som ikke er behandlet enda. Jeg skal vise dere en hel prosess nå på hvordan dette foregår. Da går jeg på, og så skal jeg jukse litt. Så skriver jeg inn gårds- og bruksnummeret. Så trykker jeg hent data fra matrikken. Dette er en ganske stor eiendom. Jeg kan ta min egen eiendom, bare for å prøve det. Så jeg bare med å endre ID-en i URL, dette er fordi det er en demo her. Jeg kan gjøre oppslag mot forskjellige kommuner. Her har jeg min egen enebolig. Da kan jeg velge den, eller tilbygge som er da en garasje. Så etter hvert som jeg velger her, så vil da dataene her nede forandre seg. Og på den måten så får du verifisert dataene, og alt blir riktig. Det er også representasjonspunkt, altså koordinater, og det er også en benevnes på koordinatsystemet, for det er forskjellige koordinatsystem som er brukt i matrikken. Du har også bygningsnummer, og du kan påføre deg noe felt her nede om du vil det. Trykker lager og gå til sak, og her kan jeg skrive inn da saksnummeret. Da er både saksansvarlig og tiltakshaver. Du har forskjellige sakstyper. Du kan angi om det er ulovlighet, vann, konsesjon, delingssak eller byggesak. Dette her vil like å holde metadataen. Her er det kommunen selv som legger inn. Tiltakstype, der er et kobbel med tiltakstyper. Du kan enten blade gjennom den lista der, eller du kan skrive her da. Jeg bruker basseng. Så. Da ser du, da legger tiltakstypen seg opp som en del av sakstittelen. Den kan du også justere hvis du vil det. Lagre sak. Da har du nok sett scan i det, og det er rett og slett QR-koden som du legger som første side. Du har også mulighet til å automatisk digitalisere ved, nei, automatisk kategorisere ved at du legger inn forskjellige skillelag. Altså et skillelag for faktura, et skillelag for delegasjonssak, et skillelag for attest, et skillelag for kart. Men du har også mulighet til å gjøre det manuelt. Så nå har jeg lagt den her på skanneren og skannet den inn. Da går jeg på oversiktssaker. Og så klikker jeg på ferdigskannet. Nå har jeg ingen midlertidig file her, så da skal jeg jukse litt. Da laster vi opp den filen. Nå er jeg på 5,3 MB, så det kan ta litt tid.
Men her oppe ser dere den informasjonen som registrert. Nå har lagt inn på eiendommer, bygninger og adresse. Dette her vil også igjen altså vise i arkivstrukturen. Jeg skal gjøre et uttak til dere etterpå, slik at dere får se dette her i XML. Så legg til merkene av det, sa jeg. Og her er ingen registreringer, for det er ikke kommet så langt. Jeg venter fortsatt på filen skal komme inn. Der har du dukket opp. Det som er gjort da, er at hver side i saken er blitt små thumbnail, så dette er rett og slett bare JPEG. Du bare klikker på det, så får du hele visningen av sakene. Så kan du blare det frem og tilbake i saken. Trykker du Escape, så kan du markere for eksempel side 1, 2 og 3. Og skrive delegasjonssak. Da sier du vedtak, og så delegasjonssak. Dette er rett og slett metadata som saksbehandlerne kan legge på hvis man velger å kategorisere. Det er ikke alle kommuner som har midler til å gjøre den kategoriseringen, for det tar ganske mye tid per byggesak hvis du skal gjøre dette her. Da klikker jeg den, og så slå sammen merkede sider til ny fil. Da kommer det en ny fil her, ser du. De har kun de tre sidene. Går jeg tilbake til opprinnelig fil, så har jeg resten. Dette ser ut som en faktura. Da kan jeg merke den. Klikker faktura. Så kan jeg skrive navn. Så ikke du skriver navn, så vil han bare foreslå et navn til det. Når jeg er ferdig med oppslutningen, så kan jeg trykke lagre. Da. Skal ikke kjøre gjennom hele. Og da vil filen dukke opp her etter hvert. Her er fakturaen. Her er vedtaket. Du kan også gå inn på den etterpå, hvis du må gjøre noen endringer. Dette er type PDF. Du kan også skanne til TIFF, men vi vil automatisk omdøpe det til enten PDF, eller hvis du skal registrere det i en kjerne, så må det være PDF-A. Så må det være konvertert til PDF-A. PDF-A er det eneste godkjente arkivformatet. Her har du en knapp for å konvertere til PDF-A. Klikker du på den, så settes i gang en prosess med å konvertere dokumentet til PDF-A, men også kjøre OCR på dokumentet. Så når vi gjør dette, så indekserer vi også dokumentet i søkemotoren på fulltekstsøk. Nå skal den filen sendes ut i skya og komme tilbake ferdig konvertert. Der kom den, PDF-A. Fakturen var bare en side, så den gikk kjappest. Du kan enten laste ned dokumentet, eller du kan arkivere det. Når det er klar for registrering, da først kan du registrere dokumentet. Nå legger jeg bare noe tull her. Her kan du også angi skjerming. Du kan la være å skjerme selve registreringen, men si at du kan skjerme kun selve filer. Mens registreringen kan være åpen, mens selve filer kan være unntatt offentlighet. Nå skal jeg ikke kjøre noe skjerming, nå er alt åpent, og da kjører jeg registrering. Og da er det allerede registrert ned i kjernen. Når man har registrert et dokument, da er det også tilgjengelig for å kunne gjøre et uttrekk og en avlevering til et depot. Vi skal først gå opp og søke noe her. Den filen. Det var bassenget mitt. Og der er det et registrert dokument. Det var det vi registrerte nå i sted. Altså mulighet for avansert søk. Og da kan man gå helt ned på de forskjellige attributtene og forskjellige metadata i arkivkjernen. Du kan velge selv her. Hvis du tar
gatenamn for eksempel, så kan du sette muspekeren i søkefeltet, og da får du forslag på de 20 siste registrerte. Men nå jeg kun 5. Så jeg går på gårdsnummer, så får du opp og samme byggesaksdokument. Så kan jeg gå på for eksempel sakstype og gjøre det samme. Det kun byggesak. Sånn kan du da jobbe det gjennom. Så du bytter til dokument. Så kan du gå på avansert søk, så har du gårds- og bruksnummer, og så har du fulltekstsøk der. Da kan du søke OCR i en digitalisert byggesak. Og du kan si gevinsten for dette her for en kommune vil jo være ja, ganske betydelig når det først er digitalisert. Da. Der er selvfølgelig en stor jobb å få det digitalisert. Ikke bare skal du hente det opp fra arkivet, men du skal også rydde saksmapper fra binders, stifter, gule lapper som måtte ligge der, og litt forskjellig. Så det var et bruksområde for DOTS. Nå skal vi gjøre uttrekk fra kjerna. DOTS-en kommer med et eget uttrekksgrensesnitt. Det vil si at du kan gjøre uttrekket ditt selv. Du trenger ikke gjøre et uttrekk for å kunne avlevere til et bord. Du kan gjøre et uttrekk kun for å verifisere ditt eget arkiv. Og sjekke at du er, på en måte gjør det riktig. Her er forskjellige arkiv. Dette er tomme, men Malvik og Klæbe for eksempel. Trondheim kommune kan jeg trykke der. Da får du opp en arkivdel. Her kan du også ha flere arkivdeler selvfølgelig. Og nå har vi kun en arkivdel. Ønsker jeg å ta uttrekk av hele arkivdelen, så klikker jeg på den stjerna der. Hvis ikke, så kan jeg klikke på byggesaken, og da får du opp alle mappene som er registrert. Her kommer du tilbake til mappebegrepet fra den arkiv i Trondheim kommune. Arkivdelen er byggesak, og mappa den har titel gårds, bruksnummer, adresse. Men titelen på mappa kan du på en måte definere selv også. Så hvis jeg kun vil ha den, den og den nå, så kan jeg kjøre et uttrekk. Jeg kan velge å inkludere dokumenter, eller jeg kan kjøre uttrekket uten å ta med dokumenter. Hvis jeg kun vil ha XML. Nå skal jeg kjøre med dokument. Da jeg kjører uttrekk. Da laster jeg på nytt. Så har jeg uttrekket her. Inneholder en info.xml som inneholder litt informasjon om ja, arkivskaper, uttrekk, altså dato for uttrekket, metode, ja, hva system uttrekket er produsert i, og så videre. For da kan Riksarkivet da verifisere opp mot sitt eget register at dette her er et godkjent system. Det er også diverse sjekksummer og en algoritme som kjøres brukes på sjekksummerne. Du kan legge til en kommentar, testkommentar, standard. Selve uttrekket ligger i mappen her. Det er forskjellige XSD-er som definerer XML-ene, og så ligger det en mappe med filene som er trukket ut. For nå angir tre byggesaker som jeg skulle gjøre eksport av. Du kan også se dokumentet i den. Jeg vet ikke hvor store disse filene er. Men ja. Det interessante her er jo uansett arkivuttrekket. Vi kan gå åpne endringsloggen nå. Alt som skjer med et dokument eller en sak i et arkivsystem må skrives til endringsloggen. Og her, dette her er rett og slett opprettelsen av arkivet. Du ser tidligere verdi var ingenting. Ny verdi, Trondheim kommune. Tidligere verdi. Dette her er rett og slett opprettelsen av det. Endringsloggen er viktig. Arkivuttrekk. Det ser sånn ut. Det inneholder blant annet informasjon om ja, arkivskaper og så videre.
arkivstruktur. Da er det tilbake til det bildet her. Arkiv, arkivdel, mappe, registrering og så videre. Her vil dere se at det angis i sin helhet. Arkivskaper, altså arkiv. Trondheim kommune har en ID, det er kommunenummeret. Kan ha en annen beskrivelse enn navnet også. Arkivdelen, byggesak, avsluttet periode, opprettet og avsluttet. Mappe for den adressa. Så har du enda en mappe for selve eiendommen. Og så kommer det, jeg skal ikke si det mest spennende, men det som er nytt i NOAK 5-standarden kontra NOAK 4 er at du har noe virksomhetsspesifikke metadata. Der kan du definere det som er spesifikt for ditt fagfelt. Så har du et fagsystem for helse eller for barnevern, så kan du angi egne metadata for ditt fagsystem uten å røre ved det standard. Her har du da bygningssaken, protokollnummer og så videre, hvem som har registrert den, og så har du property, bygning, altså bruksnummer, gårdsnummer og kommunenummer, bygning, bygning og bygning og adresse. Og den informasjonen her sammen med dokumenter gjør at du har et fullverdig arkiv, digitalisert arkiv. Ja, det er diverse eksisterer også som ligger ved uttrekket. Hvor i uttrekket finner man OCR-resultatet dere har hentet ut fra PDF-en? Vi har ikke tråkket det ut fra dokumentet. Og det ligger ikke i uttrekket. Men det ligger PDF-dokumenter, så du kan trekke ut OCR-en selv. Men vi har valgt å ikke legge ved det, for det er ingen krav til det fra Riksarkivet. Det er et veldig reelt spørsmål. Ja, det er flere spørsmål. Hvor mange kommuner bruker det, og hvor mange har planlagt å bruke det? Nei, hvor mange som planlegger det, det vet jeg ikke. Det har jeg likt å vite, men det er tre kommuner som bruker det i dag. Ja. Men kjernen er jo akkurat godkjent, så vi har ikke kjørt noe. Jeg venter på den endelige godkjenningen med å kjøre ut kjernen. Og gjøre publisitet på det. Hva som trengs for å sette opp sin egen utgave av installasjonen? Hva som trengs? Diskplass og en Linux-distro. That's it. Vi har fått tilbakemeldingen på at vi kanskje skulle kjørt opp på en Windows-maskin, men da tilbyr jeg heller å sette opp Linux-distro for deg og gi deg et VMware-image, og de kan deploye internt. De fleste har VMware, og så får de bare et image fra oss, og de fyrer opp. Så, ja. Inkluderer det OCR-biten og alle de bitene i... Nei, OCR-en er proprietær. Vi bruker et tredjepartssystem for OCR. Så, men vi ser på forskjellige, blant annet Tesseract, for å benytte det til OCR i stedet for det proprietære systemet. Så vi gjør en del tester på det nå for å se om det er... Er det andre biter som ikke er friprogrammere? PDF-konvertering og også proprietært.
grunnen til at vi valgte den proprietære modellen er fordi at den gjør altså den legger opp på bildet på hver bokstav kontra å legge et helt bilde på hele teksten. Du faktisk kan trekke ut hele teksten. Men vi leter jo med lys og lykt etter gode PDF-konverterer. Det er noen tips fra dere. Så. Geodata i forhold til eiendommer, om jeg forstår det rett. Ja. Har du integrasjon mot kartdata også, som jo etter hvert er frigjort fra Hønefoss? Vi har ikke noen integrasjon mot kartdata, for det har ikke vært noen krav her. Men vi, når vi kjørte en proof of concept på en av kundene, så la vi det opp på Google Maps. Da kjørte vi bare koordinatene som ligger i matrikkelen. Og så skapte vi det om til Google sine egne koordinater som de brukte. Så la vi det opp på eiendommene. Da var det litt sånn wow-faktor på det, at du kunne faktisk gå og søke på adresser, og så kunne du vise det i et kart. Og det er, ja, det er ikke noe vanskelig å få det til, så lenge du har koordinatene med det. Så. Litt spørsmål om innsynspresentasjonen. Dere kan for det første få se den, og for det andre er det mulig å hente maskinlesbar informasjon om postjournalene ut av et sånt her system. Ja, vi har bygd et eget grensesnitt for innsyn, som er tilfredsstillet geointegrasjon og innsyn. Jeg har ikke noen prestasjon på det, men jeg kan sende noe VSDL-en, hvis dere vil det, bare for å se uttaket. For der er et testskript på geointegrasjons hjemmeside, som du kan, der er klienter som du kan fyre opp for å teste uttrekket, eller innsynet da, mot løsninger. Da kan du få innsyn mot den demoen her, hvis du vil det. Et annet spørsmål, det stod jo litt om skjerming her. Hvor stor frihet har de som registrerer dokumenter på å fylle ut informasjon om skjerming? Nei, de har full frihet til det, fordi altså, man må jo sette sin lit til scanningoperatøren, at han eller hun klarer å skille hva som skal være skjermet og hva som ikke skal være skjermet. Og det er bare å markere et dokument for skjerming. Jeg kan ta vise det. Hvis vi sier at den delegasjonssaken der er skjermet, så skal jeg bare gjøre den klar til registrering. Da er det delegasjonssaken, og den skal arve skjerming fra registreringen, kan du sette. Eller du kan angi. Ja, det er på et annet nivå. Nå vil jeg at den skal arve det, så trykker jeg registrere. Da får jeg feilmelding, fordi jeg må angi skjermingshjemmel. Så dersom du skal skjerme, så må du angi skjermingshjemmel også. Da kommer... Så man tvinges ikke til å faktisk oppgi lovhjemmelen som et krav for å liksom, skjerme noe? Nei, det trenger jeg ikke. Det er saksbehandleren som gjør den endelige vurderingen før de utleverer byggesakene. Men du kan angi skjermingshjemler i systemet, og da får du en oversikt over de skjermingshjemlene som er der. Du kan legge opp de paragrafene i loven som du styrer etter. Når du, problemet i offentlig sektor er at det er kanskje litt for enkelt å skjerme. At man skjermer hele saken, når man egentlig bare skulle skjerme en liten del av den. Apropos skjerming, det kunne tenkes være flere årsaker til skjerming. Det ene er helseårsak, det kan være en eller annen militær årsak. Mm. Det kan være... Og alle skjerminger burde kanskje kunne settes en automatisk dato for når det oppheves, enten på
systemnivå eller per sak. Mm. Er det mulighet for det? Det er ikke mulighet for det nå, per nå, da, men det vil være muligheter for det en senere anledning. Det vil det. Jeg skal logge inn som en annen bruker, så får dere se. Nå er jeg innlogget som administrator, da har jeg full tilgang til også den skjermafilen. Så jeg logger inn som en innsynsbruker. For det første så får jeg ikke hjelp når jeg skal søke, så jeg får ikke autofullføre på søket. Jeg må vite hva jeg leter etter. Og nå skrev jeg en gårds- og bruksnummer, og da ser du, da får jeg treff med en gang. Og her ser du ett registrert dokument, hvorav ett skjermet. Og her er to registrerte dokument, hvorav ett er skjermet. Så jeg trykker på byggesakene. Så ser jeg at det ligger registreringer, men jeg ser ikke noe mer enn det. Men selve saken er åpen, men du kan også skjerme hele saken. Betyr det at man faktisk ikke får se titelen på dokumentet på et skjermet dokument? Mm. Er det lov? Ja, du kan jo skjerme hele dokumentet, også titelen, for titelen kan inneholde navnet på den det gjelder, altså den saken gjelder, for eksempel. Det er ikke alle som liker konsekvente på titlene i for eksempel et vedtak. Da kan det stå vedtak, og så står det klienten sitt navn, og så står det noe tilleggsinformasjon. Du kan skjerme både en titel og selve dokumentet. Har du noen idéer om når institusjoner rundt omkring i Norge kan begynne å knytte sine egne systemer mot den kjernen her? Ja, så fort vi får slå på ut. Så. Ja, har du men vi vil jo ta kontakt med... Syn på det? Hva? Har du noen syn på når dere er klare for å slippe dette ut? Ja, vi er ferdige i februar med både dokumentasjonen, og vi har kjørt refactoring på koden nå for å gjøre den spitsen klasse, og da skal vi lansere det. Så det er begynnelsen av mars. Begynnelsen av mars. Har dere også sett litt på det å prøve å lage litt sånn open source-prosjekter rundt dette her, at det er... Man kan møtes, diskutere, ha et forum, få støtte, hjelpe hverandre med disse forskjellige koblingene, holdt jeg på å si. Ja, vi har søkt Atlassian om å få en Jira-klient til prosjektet, slik at man kan samarbeide via Jira i forhold til bugfix og rapportering av feil og innrapportering av mulige endringer som kan legges inn i nye versjoner av kjernen og så videre. I tillegg så har vi sett på å lage forskjellige saksbehandlingsmoduler på toppen av kjernen, basert på for eksempel Alfresco har vi sett på, og lage et saksbehandlingsgrensesnitt via Alfresco, hvor du kan opprette sak, tilknytte dokument, opprette journaler, og rett og slett skrive ned i kjernen for å bruke et produkt som allerede er open source på det. Så det har vi gjort. Men vi ser også at Frikbruksenteret kan være en god vei å starte på for å shoppe løsninger. Vi har kjørt litt publisitet rundt det. Jeg vet jeg har mye kontakter rundt om i offentlig i Norge, og er veldig interessert i det som vi er interessert i, blant annet å få kjerna her som en felles komponent i NKS og Commit. Hvordan programmeringsspråk er løsningen skrevet i?
Og jeg skrev i Java på Spring Frameworket. Har dere brukt Coverity til å kvalitetssjekke kildekoden? Det er Coverity. Coverity, ja. Ja. Jeg vet ikke hva jeg får noe med det. Jeg kan... Hæ? Jeg vet ikke, jeg kan høre med utvikleren, men jeg ikke utvikler selv. Men det... Jeg kan sjekke opp i. Men det jo også et prosjekt som... Altså, der har jeg kjørt et forstudie på noe som heter ICA-kjerna, altså ICA Kongsberg. Hvor jeg ser på å kunne samle inn arkivverdig materiale fra alle sine kommuner, medlemskommuner. Og det blant annet med basis i DOTS, den åpne kjerna. Det var et forstudie, og nå skal det bare godkjennes i styret til ICA Kongsberg før det blir et prosjekt av det. Et av mine hobbyprosjekter er å strukturere postjournaler. Vil det være egnet å trø inn 10 millioner postjournaler inn i dette systemet og få et brukbart søk ut av det? Ja. Jean-Philippe Kakke fra Trondheim kommune. Og det er litt artig at du skulle snakke om det her, for det er en av de tingene vi skal ut på anbud med snart, eller det er ikke ting vi trenger ut på anbud nå hvis det er et hobbyprosjekt alene. For vi ser for oss en... Vi ser for oss at vi har en felles journal, som en sånn journalapplikasjon som kan kobles til samtlige fagsystemer, eller for samtlige systemer som vi har rundt i kommunen, som da vil basere seg på Nordic 5 Web Services. Den funksjonen vil da være trekt delvis ut av kjerna, sånn at den kan kommunisere med, sånn at den kan kommunisere og fungere som registreringsinformasjon, og da snakke med både fagsystemen og kjerna. Og det er egentlig, ja, det er dit vi vil. Så det er litt artig at du skulle nevne det. Ja. Du kan kjøre så mange objekter bare vil inn i en kjerne. Hva den største databasen dere har hatt og fått fornuftig respons på søk? Nei, vi har ikke... Vi har puttet 1,5 million records inn i kjerna uten noe problem. Og det var på laptopen til den ene utvikleren. Det skal vel gå bra med det meste, tror jeg. En ting som slo meg, er det ikke mest fornuftig at et sentralt arkiv nå i disse internettider? Jo, det er... Altså, litt av våre... Ideen er jo, altså hvis man har en kjerne å forholde seg til, alle, så kan alle, altså hovedkjerner, altså for å si sånn, i kommunen så er det en diskusjon om hvor mange kjerner i kommunen skal ha. Og noen vil ha en kjerne innenfor sikkerhetssonen, og så en annen kjerne utenfor sikkerhetssonen. Og tankegangen rundt en kjerne, det er ikke vi fremmed for det, men det er på en måte en vei å gå. Ut hos kunderne og brukerne av det. Det er det. Stor utfordring med sikkerhetsarkitekturen. Ja. Ja. Ja, det er sikkerhetsarkitekturen som er det største. I tillegg så er det veldig mye Windows-miljø der ute også. Så. Hvilke Linux-distribusjoner dere har brukt så langt? Vi har brukt... Ja, det burde jeg jo vite. Jeg tror det er Debian. Jeg er ikke helt sikker. Jeg kan få nummeret fra disse utviklerne. Det burde jeg vite før jeg kom hit. Men jeg tror det er Debian. Hvordan blir det hvis det er en kombinasjon av papirdokumenter og elektronisk saksbehandling? Hvor vi ikke har papirkopi og alt. Hva vil ha du? Hvor vi ikke har papirkopi av alt. Ja, du trenger ikke papirkopier. Det, altså. Hvis du bare har PDF
A, ja. Så må du generere en sånn på, basert på, på informasjon fra saken. Men du får jo ikke strukturert som et vanlig dokument. Nei, du mener saker uten fysiske dokument? Mm. Ja. Nei, da lager du bare metadata uten, altså arkivstrukturen er ikke knyttet opp mot et elektronisk dokument. Ikke nødvendigvis i hvert fall. Rundt om i Arkiv-Norge i dag så gjøres dette her på forskjellige måter. Jeg hørte et eksempel i dag der det var, ja, uten å nevne navn, så henter man da ut metadata som egentlig hører hjemme i virksomhetsspesifikk metadata. Så putter man det på en PDF-fil, og så registrerer man den filen. Fremfor å registrere metadata. Sånn som du egentlig kan registrere, så registrerer den bare en fil i stedet for. Og strukturen på det kan man, ja, kan man krangle om det. Men. Jeg lurer på hvordan er erfaringen med OCR? Hvor god er den? Hvor mye feildata og hva slags motor bruker du der? For der er det veldig, veldig mye rart utover. Ja, det er veldig mye rart, og vi har letet mye, men vi kjøpte faktisk en versjon av PixEdit i fjor, fordi det var nesten som en de facto standard i kommun-Norge, eller i offentlig sektor generelt, så er PixEdit et høyt ansett system, og det er veldig bra i forhold til scanning og det scanningflatene du jobber med, du kan snu dokumenter, du kan ta vekk støy i papir og så videre. Og det hørte nå var at nye versjoner av PixEdit bruker også Tesseract OCR-motorer i bunnen. Og der brukte nok sitte Nuance OCR inntil versjon 7, og versjon 8 går da på Tesseract OCR. Men vi har også testet andre OCR, men de er også proprietære system. Så ja, vi kommer sikkert til å holde oss til Tesseract inntil videre. Vi. Kan systemet håndtere digitale dokumenter i originalform? Hvis jeg ønsker å arkivere en e-post, for eksempel. Mm. Kan jeg arkivere e-posten, eller må jeg konvertere den til PDF, og så arkivere PDF-en? Du må konvertere e-posten til PDF, også. Ja. Så hvis jeg har en XML-fil, så må jeg konvertere den til en PDF-fil, og så arkivere den? Nei, du kan jo også elektroniske versjoner, kan du vel? Vet du det? Ja. Til meg, greit. Ja, XML er et godkjent arkivformat, så den kan bare stå. Mm. Men den kan altså ta vare på det og lagre flere forskjellige varianter av samme dokument, for å si sånn. Ja, det samme. Et tradisjonelle dokument sånn som man snakker om i dag, det er jo ofte en Word-fil eller en PowerPoint eller Excel eller OpenOffice-fil. Kan man bruke data fra et sånt system til å fylle inn en template for å skrive ut et brev etterpå? Ja, det kan det. Det er også det vi ser i forhold til bruken av Alfresco. Da. Der kan du ha forskjellige typer maler på dokument. Og når du fyrer opp en ny mal, så får du det som et utgangspunkt. Da får du titelen og der den skal være, og adressat der den skal være. Selv om det dokumentbegrepet kanskje tilhører fortida. Det var når du hadde brevhodet og skulle sende ut og knekke brevet slik at det passet inn i vindueskonvolutten. Nå skal jo det meste være digitalt og sendes digitalt, selv om det ikke blir gjort enda. Men jeg tror det er lenge til vi kommer vekk fra denne brevmalen som egentlig passer i en vindueskonvolutt. Men som nå sendes elektronisk. Jeg tror det er noen år til vi kommer den til livs. Det tror jeg. Selv når vi driver og designer nye sakarkivsystem og leker med grensesnitt av hvordan det kan se ut, så får vi tilbakemeldingen fra brukeren at hvor er brevet?
selv om du bare skriver i nettleser, så må man på en måte ha editoren der for at jeg skal få en føling av at det er, ja, om ikke det Office, er det i hvert fall knapp for feit og kursiv. Og det er integrasjon mot Office og Open Office og så videre? Ja, vi har ikke laget det, men det er opp til. I Alfresco så er det faktisk integrasjon mot Office ut av boksa. Til og med community-versjonen. Men Open Office, jeg tror ikke det er på, i hvert fall ikke Alfresco. Men det er bare å bygge. Ja, hvis det ikke var mer flest spørsmål, så skal vi bare si tusen takk. Takk for meg.